Der går snart, det er ingen tidsstart her. Og så står Ulland, ser vi, Marlon. Så var det nummer 1, det er ikke opp til 1. Oi, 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 det er godt der borte. Ja, har vi fått som blir godt der borte. Vi satt opp helt til sist. Vi har ikke noe for loven. Det skal kjøres